Hei sånn sammen, hjertelig velkommen til episode 2 med Rags to Riches. Jeg tenkte at jeg kunne være litt sleip, fordi i forrige episode så kjørte jeg jo alle behovene hennes ned til det rødeste du kan få det. Så jeg var litt sleip og dro på treningssenteret for å dusje og få se på TV. Så ja, det sto ingenting i reglene om det, og det eneste jeg vet er at det er etisk ukorrekt å dra på besøk hos noen for å gjøre de tingene her. Så jeg har på en måte ikke brutt noen regler her. Oi, nå flørter jeg med Paolo. Blir kjent med. Spør om jobb. Diskutere varm scene. Jeg gidder ikke å sitte her og fortelle alt jeg gjør, for hun må bare snakke for å bare... Du skal ikke være slem mot han. Men altså, hun trenger sosialt her nå, så vi må egentlig bare gønne på for å få opp den. Klager over skuespillere. Da bare klipper jeg til jeg har fått opp behovet hennes bittelitt her. Du har jo fått opp behovet hennes bittelitt her, og det er egentlig veldig fint, fordi det trengte hun rett og slett. Det er jo ikke noe mat her. Det er jo heller ingen, altså det er ikke noe kjøleskap heller, så det er jo ingen som kan lage noe mat til Tove her. Og jeg kan jo ikke dra og kjøpe da. Så da må vi egentlig bare gjøre det på den måten her. Oi. Vampire. Jeg ble egentlig litt irritert for at den modden min ikke funker. Går det ikke an å skifte til hverdagsklær, eller? Sånn. Der, da tror jeg egentlig at vi bare reiser hjem igjen, for det er jo litt planter som trengs å... Høstes. Vi bor i Newcrest, og vi bor nederst her. Det ser så stusselig ut der. Der kan du gå og høste alt. Så hva vel... Altså, jeg tror egentlig at seng er det viktigste vi trenger her. Den koster jo 255 millioner. Så vi må egentlig bare prøve å få til den så fort som mulig her. Nå er det bare stupret igjen. Der har vi 50, så har vi plutselig opp i 90 millioner. Vi nærmer oss i hvert fall til en seng. For da får jeg litt... Altså, den senga der, det er ikke den beste senga, men det er bedre enn alternativ å ligge på benker. Fordi da får jeg den der uavbrutte søvnen hele tiden. Fordi hun kan bare ta en lur på benkene. Da var det ikke noe mer. Kan du begynne å vanne da, eller? Kan jeg ta og selge de her med hans? Der har vi 50 til, så er vi på 140. Pluss 20 der, så er vi på 160. Da mangler vi da 95 simoleoner til. Så jeg håper at vi får tak i det ganske så fort nå. Da trenger jeg å sove litt til. Altså, jeg tror jeg bare klipper til jeg er ferdig med den her sove og vilfest, nei. Sove og vanne og alt så der. Fordi det er ikke noe... Det blir litt sånn rykk og napp det her. Jeg fant noe mat, så vi må egentlig bare gønne på for å få den, for jeg ser nå at vi er på et kritisk nivå på matnivået der. Det var ikke så veldig mye mat som var igjen, det var vel kanskje en kjapp, så var jeg ferdig. Vi må ta yes! Thank you! Så drar vi hjem etterpå, og fortsetter med å vanne. Hun må skikkelig tisse her nå. Behovet hennes faller så ekstremt fort.
Må du bruke den før du gjør alt det her, for jeg orker ikke at du skal tisse på seg. Og så kan du ikke ha noe... Nei, det jo på grunn av at du er... Hun er ubekvem. Nå går vi og selger det her, så kanskje vi får råd til en seng nå. Det hadde egentlig lettet ting litt for meg. Der sommer hun, ja. Det 8 stykker. Da mangler vi 15 simuljoner, selvfølgelig. Gå og fortsette å høste igjen. Kan du begynne å utvikle litt, for nå må vi vel ha råd til det har vi, vet du. Der og der, og da tror jeg egentlig at vi bare er nødt til å kjøpe den senga, sånn at du kan få sove bittelitt. Komfort, seng. Kanskje vi bare skal tatt den her med en gang? Nei, vi tar den. Vi må spare litt simuljoner, for det er masse ting vi egentlig trenger her. Neste på lista kan kanskje være en dusj eller en benk og et kjøleskap. Der kan jeg stå opp nå. Kan du gå og vanne. Nå begynner det å stinke igjen. Dusj er kanskje litt viktigere, fordi jeg må faktisk dra til en annen by for at du skal da få dusja. Og det, ja. Mye var det dusjen kostet? Var det ikke 350 et eller annet? Kan du høste alt etterpå? For jeg tror de her ferdige også. Egentlig litt for mye ting her. Er det noe mer? Men skal ikke det her høstes inn? Kan gå vannet etterpå. Der begynner det å sprette fram flere der. Ui, de var dårlige hvert. 112. Det var jo ikke så veldig fantastisk, men det er bedre enn ingenting. Vi har jo faktisk fått kjøpt oss en seng nå, og vi startet jo på null i forrige episode, så ja. Kan jeg spise fisker? De er vel fordervet, så er det kanskje derfor. Yes, det er dem. Herregud, hun surrer mye her nå, altså. Gå og legge deg, da. Ja, men hva gjør du? Og Jesus, du står fortsatt med den der hodegreiene. Så skru av. Det er sikkert derfor hun driver våkner hele tiden. Eller ikke. Hva greier jeg med deg nå? Sikkert på grunn av at hun stinker så mye at hun våkner opp igjen. Men det er liksom ikke så veldig mye jeg får gjort med det. Jeg må bare få henne til å få høstet inn det her. Få tjent litt penger. Nei! Å herregud, jeg må skru av lyden på det her, altså. Der fikk vi råd til en dusj, gjorde du ikke det? Nei, kanskje ikke. Vi ser dusj. Vi har råd til den, men jeg tror kanskje det er bedre, men den der. Nei, vi tar den. Jeg har ikke råd til den andre uansett. Så da tar vi den og tar en dusj. Så må vi prøve å få gjort et eller annet som gjør at du har det litt moro. Jeg må gå og se om vi har noen snille her som har laget noe mat, og det var det, vet du. Kanskje vi også kan se av en prat med de to her. Marianne Jørgensen. Har du lyst til å lage maten, kanskje? Nei, Odd Eriksen var det. Det er som regel Marianne og Odd som lager mat til Simon min her, så... Men hvorfor går ikke den der opp der, da?
Diskutere verdensfred. Begynner man å se på skyene. Det mener jeg også skal få opp humormåleren litt litt også. Det hadde egentlig bare vært helt fint hvis du hadde gjort det. Så vidt det gjør det. Åh, den simen her kjeder seg så sykt hele tiden. Der kan du snakke med en unge der. Dere får gjort bittelitt mer med å se på skyen og sånn. Vi må se på stjerna her nå, fredag kveld. Da får vi opp litt mer av sosialmåleren, og forhåpentligvis litt på moromåleren. Fordi den helt forferdelig dårlig. Har jeg noe i inventaren mitt nå som kan selges? Yes. Selg det. Og så kan du dra hit. Kan du begynne å høste inn... Nei, kan du begynne å vanne? Hvorfor får jeg ikke solgt det her? Seriously? Åh. Begynner en av modden min å kikke inn. Men, why? Ja. Det ville av en eller annen grunn ikke fungere. De her kan vel høstes nå. Jeg tror det alt for mange planter, for det her tar så sykt lang tid å få gått gjennom alt sammen. Så kanskje, der, sånn var det, ja. Altså, hun står jo så mange timer, og da hadde hun bare røkket da å vanne plantene. Hun hadde ikke fått, hun rakk jo ikke engang å bli ferdig med det. Så jeg tror nok jeg kommer til å i hvert fall selge de her løvemunnplantene, for de var ikke verdt noe særlig i det hele tatt. Og det samme med basilikumene nedover her. De har ikke vært så veldig mye, så jeg tror kanskje at jeg bare selger de med en gang. Og de har faktisk vært 25 hver. Sikkert på grunn av at det er planter på dem. Og så tar jeg og selger de der. For de gir meg ingen cash. Kan vi ta så samle litt ting her. Kan vi ta de opp dit. Slik, har jeg noe mer smått her nå? Nei. Ta de her. Og denne pytten her litt irriterende. Jeg får ikke satt inn den der, men kanskje vi får gjort det med Vegets on. Det gjorde vi. Så da bare gjør vi sånn. Hvis det ikke vil, så skal det. Det irriterer meg at jeg ikke har fått solgt de der plantene der, altså. Høst alt. Må skikkelig på do, og hun mangler fortsatt ut humor. Bruk toalettet. Er det noen som har laget mat her? Nei, det var det ikke. Jeg tror egentlig fortsatt at det er egentlig litt for mye planter her, men jeg må bare se hva det forskjellige her er verdt. Før jeg begynner å selge litt mer. For det er liksom ikke noe vits å ha de som har vært sånn 1 million liksom. Det gidder jeg ikke å ha liggende, fordi det tar litt tid å komme seg gjennom alt her. Nei, jeg gidder ikke å dra på noen festival. Det er ikke penger. Men jeg har jo egentlig masse penger. Når skjedde det her? Jeg har jo plutselig råd til et toalett selv, da. Men, kanskje det er viktigere med mat. Tar vi den der. Og så tar vi apparater. 215. Og så må vi ha inn en vask. VVS. Upp. Sånn. Hvor mye koster det for toalettet?
250, så vi egentlig ganske nærme på den nå. Kan du gå og ta deg da et kjapt måltid? Frokostblanding. Slik skal vi da se mens du driver og spiser. Jordbær er verdt 2 stimulioner. Ikke så veldig mye. Champignonene er verdt 1 stimulion. Blåkokkene er verdt 4. De liljene er verdt 6. Og basilikumen, som jeg ikke får slettet av igjen noen grunn, er skikkelig irriterende. For da kunne jeg liksom hatt råd til en do bare der. Men vet du hva, da tar vi og selger jordbæra her, fordi de var verdt bare 2 millioner. Og champignongen tar vi og sletter. Jeg må bare få gjort det med en eneste gang, sånn at jeg husker det. Det er de tingene vi har mest av. Nå får jeg ingenting av dem, på grunn av at det ikke er noen planter eller noen ting på dem. Sånn, og så tar vi jordbæra her etter det. Oi, de var det litt ting på. Sånn, da har vi plutselig råd til toalett her. Der, hva mer er det vi mangler da? Og det mest basice, jo, noe å ha morsomt med. Elektronikk, kanskje. 500. Ja, da får vi bare prøve å tjene om den. Vi mangler 400 simuloner der. Vi fikk jo 200 av den. Og 200 av den. Fjerne. Sånn, da har vi plutselig råd til en TV her. Kan vi sette den her, og så kan du da sitte på senga og se på TV-en. Nei! Sepp! Det gikk ikke helt sånn som jeg hadde sett for meg, men det får den bare være. Vanne, og så må hun utvikle litt her. Endelig har fått noe å se på, så gidder jeg ikke å se på en gang, det er jo fint. Det er ikke noe sånn spesielt som hun kan gjøre på de her nå. Hun kan begynne å klippe av skudd. Luke. Sånn. Rydde opp den, og så kan du gå og se litt mer på TV. Gå opp inn i bordet der. Begynner å bli litt ensom, så det må vi snart få gjort noen ting med. Men litt av gangen her. For det neste trinn nå kan være å lage noen sånne beta-versjoner av forskjellige rom. For eksempel da stue og kjøkken og soverom og bad og alt sånt der. For vi sitter jo nå og tisser offentlig og tusjer offentlig, og det er ikke noen hemmeligheter akkurat med hun her. Gå og høste alt, og så kan du gå og bruke den, og ta deg en dusj, og så kan du gå og legge deg. Jeg tror kanskje jeg gjorde en liten tabbe ved å slette jordbæra og champignongene, for jeg hadde jo ganske mye av dem, og det var de som fikk en pengene her. Så det var jo egentlig en veldig tabbe. Ja, jeg er ikke helt sikker på hvordan jeg skal få løst det her. Nei, kan du slutte å mase? Det er ulempen med venner, altså. De maser. Høres jeg som den vennehateren. Nei, venner de maser, så det gidder jeg ikke ha. Jeg har faktisk hatt veldig mange venner. Jeg har blitt skikkelig glad i det der, altså. Dere vet hvem dere er. Det beste er at jeg kan bare si sånn her, jeg vet hvem dere er, og de skjønner at det er dem jeg snakker om. Det er egentlig veldig gøy. Det går å lage sånn mat som koster penger, som vi ikke har.
Det var fint, men irriterer meg. Men så fikk han jo få ut masse basilikum her da. Det jo egentlig fint, fordi da, selv om det tar sjaiko lang tid, så får jeg ikke dratt ut alle her. Av en eller annen grunn. Ser ut som jeg ikke får dratt ut de som har stjerne på seg. Det så fint med bugs iblant. Du kan begynne å så de her, for det her kommer til å ta litt tid. For akkurat nå så må jeg egentlig bare få ut mest mulig her. Altså, som sagt, jeg trenger virkelig penger hvis jeg spiller her nå. Og så dreit jeg jo meg litt grann ut ved å da selge det som genererte penger. Så da må jeg bare begynne på nytt igjen her. Jeg skjønner egentlig ikke helt hvorfor de som har stjerner her ikke kan dras ut. Og det var egentlig ganske mange av dem. Så jeg håper det bare en bug, sånn at jeg får fiksa det til neste episode. Jeg kommer nok til å avslutte denne episoden her når hun ferdig med de her basilikum-tingene her. Der, da alt annet stjerner på seg. Du har det egentlig ganske greit nå, Anna, at hun er ensom, da. Kjøpe noen som koster 500 millioner, og vann en plante. Vi skal få til begge to. Ulempa her nå er jo at det tar sykt lang tid for å komme gjennom hagen. Ja, vi venter og vi venter, og det her tar så sykt lang tid. Det føles ut som jeg sitter i sånn 100 år nå, så jeg skal være glad jeg har klippet nå, altså. Ja, men uansett, jeg tar også avslutter her nå, ja, fordi dere trenger ikke å sitte og se på at Simon her driver og vanner planter og gjør masse kjedelig stoff. Så da ses vi snart igjen, og så takk for at du så på den episoden her. Ha det bra!